1, 2, 3. Velkommen til Paradise Hotel. Hei og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Jeg skulle til å si gjett hva vi skal i denne videoen, men jeg regner med du allerede har sett det på titelen, fordi vi skal ha enda en ny wish haul. Ja, det stemmer, vi skal ha en ny wish haul her på kanalen min. Som jeg sa i den forrige wish-hallen min, så hadde jeg delt opp videoen i to deler, så jeg åpnet de første fem pakkene i forrige video, og så skal jeg åpne resten av pakkene i denne videoen. Og jeg gleder meg skikkelig. Det som har skjedd nå er egentlig ganske teit, men det er litt morsomt også, fordi jeg har helt glemt hva jeg har bestilt. Det har gått så lang tid siden jeg bestilte dem, og jeg fikk de i posten for, jeg tror jeg fikk alt for en måned siden. Så jeg har helt glemt hva som er i de pakkene her, og det gjør det egentlig litt ekstra morsomt, men samtidig så er det sånn, jeg har null idé om hva jeg kan forvente. Det eneste jeg husker er jo at dette er ting som jeg har kjøpt til 0 kroner. Oi, jeg har noe øye. Jeg fikk noen kommentarer i forrige video at når Wish setter prisen til 0 kroner, så bare setter de opp fraktkostnadene til dobbelt så mye, så derfor er det egentlig ikke gratis, og det kan godt hende det stemmer, men jeg har i hvert fall testet ting som kun er gratis, som jeg kun har betalt frakt for igjen. La oss bare ta et moment her, der alle som ser på denne videoen, som ikke har subscribet på kanalen min enda, bare går ned, trykker på subscribe, eller abonner, hvis dere har mobilen på norsk. Dritbra! Så nå gleder jeg meg egentlig bare til å åpne de her pakkene. Jeg tror jeg bare starter med den øverste. Jeg er verdens dårligste til å åpne pakker, det kan jeg love. Der. Fake øyevipper. De kom faktisk i en veldig pen pakke. Jeg trodde at det var flere, ja da, men det som er litt teit da, er at jeg klarer jo ikke å sette på falske øyevipper, så det er egentlig helt idiotisk at jeg skal kjøpe det her. Men jeg tenkte jo at det var jo gratis, så jeg må jo prøve. Nå kan jeg ingenting om falske øyevipper, men jeg må si, jeg synes det så ganske ålreit ut. Jeg er veldig usikker, fordi at jeg har på en måte ingenting å sammenligne det med. Det eneste jeg kan se her er at de skinner litt, så det er litt sånn, det er kanskje litt ekstra sånn plastikkfølelse, jeg vet ikke. Egentlig så er jo planen min å teste alt i de videoene her. Men jeg er litt usikker på om jeg gidder å teste de her, fordi jeg klarer ikke å sette på meg falske øyevipper, så jeg tror jeg trenger litt mer øvelse før jeg klarer det. Men de var jo faktisk ganske greie da, til, oi, i hvert fall sånn som meg som aldri bruker øyevipper, som kanskje prøver meg på det hvis det er en skikkelig spesiell anledning bare. Så går vi over til neste pakke. En veldig stor blyantspisser. Aha. Jeg har vært litt usikker på om det har vært noe poeng å kjøpe den her. Faen, jeg har fortsatt noe i øye. Det ser ut som en blyantspisser. Og det er vel egentlig en blyantspisser, bare at det er ikke en blyantspisser. Man skal liksom putte en gulrot eller et eller annet, og så vri det rundt, og så skal det komme ut i fine strimler her da, for det er sånne tagger på innsiden. Jeg er veldig, veldig glad i raspa gullerøtter, men jeg hater å stå og raspe gullerøtter, så jeg tenkte kanskje den her liksom er ålreit da, hvis jeg har lyst til å, hvis jeg har lyst på å raspe gullerøtter, men ikke har lyst til å raspe gullerøtter. Jeg er litt spent på den her. Enten så blir jeg kjempeskuffet, og så må jeg stå og raspe gullerøtter likevel. Ellers så funker den fint. Da har vi skrelt en gullerot her, vi har blyantspisseren vår, eller gullerotspisseren, og så, hæ? Det er ikke som å skrelle en, nei, det er ikke som å, hva heter det? Spisse en blyant hvertfall. Nei, funker det ikke? Jo, vent!
sånn ble det seende ut. Altså, jeg er litt usikker på om det her kanskje bare er mer tungvint enn... Nei, vent. Ok, man skulle trodd nå at innen den tiden her så har vi fått masse gulrotskrell. Ja, det har vi ikke da, for å si det sånn. Dette er det vi endte opp med. Nei. Nei, jeg tror jeg kommer til å raspe de gulrottene uansett. Stakkars. Den ble mishandlet, den gulrotten her. Ja, ja. Nei, det her var faktisk ikke så bra som jeg hadde trodd. Jeg forventet at det skulle være bedre, men kanskje med agurk eller noe. Nå har ikke jeg noe mer agurk her da, men kanskje. Neste pakke... Hva er det her for noe? Det er noe langt... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg gidder å prøve en gang. Ok. Nå husker jeg at jeg har kjøpt de her. Let's have a look. Det var med to sånne lange greier. Med en mann på toppen. Det er en sånn lang ting med masse tagger som stikker opp. Og den her kjøpte jeg en dag som jeg sto i dusjen faktisk, og sluket etter seg, og jeg kom på hvor ille jeg hater å ta opp hår fra sluket, men som de fleste andre jenter vet, man røyter ganske mye hår, og det tetter sluket. Så den her skal tydeligvis liksom bare, du kan stappe den ned i sluket liksom, og så bare dra den opp, og så skal alt av hår og skit feste seg i den, og så skal du liksom slippe å, jeg vet ikke, ta hendene ned i. Det kommer sikkert til å være kjempeekkelt, men jeg skal teste den her. Så dere som ikke orker å se på, jeg vet jo ikke om den funker da, men dere som ikke tør å ta sjansen på å se ekkel hår ned i sluket, bør hoppe over noen sekunder nå. Jeg tenkte å prøve den her i vasken først. Det var ikke så lett som jeg trodde. Her må det vaskes, se. Ok, jeg prøver å stappe den her ned i. Nå får jeg den ikke opp igjen, da. Æsj. Dette var ekkelt. Æsj. Ok, det funker da, her i hvert fall. Vi prøver dusjen. Det er jo ikke noe stikk ned i. Hvor er hullet? Hæ? Jeg trodde det var sånn hull å stikke ned i. Hvor er det vannet forsvinner enda? Nei, dette funker jo ikke. Dårlig. Da har vi en pakke til. 3, 2, 1. Ok. Det ser kanskje ut som spisepinner, men det her er ikke spisepinner. Sånn jeg har forstått det, så er det her noe du putter i øret. Ja, enda mer man putter i øret, til jeg må ha med ting i øret hele tiden. Og så skal du liksom tenne på det. Og så skal du bli kvitt ørevoks. Sånn jeg har forstått det. Det virker veldig merkelig at... Fordi jeg tror ørevoksen liksom skal samle seg inni her. I forrige Wish Haul så hadde jeg også med noe sånn ørevoksdritt. Og det er fordi jeg hører så sykt dårlig. Og jeg lurer på om det er fordi at jeg bare har proppet fulle ører av ørevoks. Eller hva greia er. Jeg skjønner det ikke. Og derfor så har jeg kjøpt de her også da. For å liksom... håpe på at de funker, fordi de forrige funket ikke. De lukter godt. Så rart. Jeg skal lese litt ekstra på de her, og så skal jeg få testet dem. Jeg tror kanskje det her er farlig å holde på med alene. Jeg har tatt med en bolle med vann, tilfelle noen skal ta fyr. Ok, så jeg har en lighter her. Å, herregud, skal det ta så mye fyr? Det bråker i hvert fall. Er det meningen at den skal brenne opp på den måten? Det brenner jo som bare rakkeren. Dere ser det ikke engang, men jeg skjønner ikke hvordan det her liksom kan hjelpe. Jeg tror jeg skal brenne ned til den streken der. Ok, hvis noen kjøper det her,
ikke drive sånn her alene for å hjelpe noen. For det skummelt. Ok, jeg gidder ikke mer nå. Så ørevoksen skal da ha samlet seg inni her. Nei, men hva søren? Nei. Dette må være tull. Dette ikke ørevoks fra øret mitt. Det tror jeg ikke noe på. Jeg skjønner ikke. Ørevoksen min ser ikke sånn her ut. Dette tror jeg juks at de har i et eller annet, så det skal se ut som at det her liksom er ørevoksen din eller noe. For dette faen ikke ørevoks. Ja, dette ikke ørevoks, det kan jeg love. Så dette var dårlig. Dårlige greier. Det lukter brent i hele leiligheten. Jeg tror jeg må lufte. Stinker. Æsj. Da har vi kommet til siste pakke. Dette et trist øyeblikk for alle dere Wish Haul-elskere der ute. Neida. Det siste pakke, det det dessverre. For denne videoen. Det må huske at jeg har bestilt masse mer fra Wish. Jeg har ikke fått en eneste av de pakkene enda, men jeg regner med de i posten i løpet av de neste ukene, så kommer en visual til. Men! Jeg skal åpne denne. Den tung. Eller tung. Den litt tung. Så jeg lurer på hva som oppi, fordi jeg husker det ikke. Jeg tror jeg må begynne å ha med saks. Hva is this? Det her, mine damer og herrer. Det her, det forskjellige sånne, til å pirke ut sånne blackheads. Og det så, hva heter det på norsk? Jeg husker ikke, men satisfying. Det ser jo ut som sånne der tannlege, ser du det? Sånn tannlegepirker. Nei, men den pakka her hadde med seg 1, 2, 3, 7 forskjellige pirkegreier. Jeg lurer på, noen av dem må vel være like. Ok, så det to og to like. Sånn. Og så den forskjellig da. Men det det jo et helt pirkesett, så her kan jeg jo pirke ut alle disse blackheadsa. Jeg tror ikke jeg har så mye nå, så jeg vet ikke om jeg får testa det, men jeg har testet en sånn her før, en sånn. Og det veldig greit å ha, synes jeg. Det veldig kjekt å ha. Så det å få faktisk 7 sånne pirkegreier gratis, bare ved å betale sikkert, hva var det jeg betalte? Sikkert 17 kroner eller noe sånt for frakt. Det ganske bra. Det synes jeg. Det var verdt pengene. Det sikkert det her jeg kommer til å like best av alle de tingene jeg har kjøpt fra Wish nå. Ja, det var trist å si, men neste Wish haul kommer som sagt om jeg tør ikke love noe, men sånn 3 uker? 2 uker? Ja, jeg tør ikke love noen ting, men jeg har fått beskjed om at tingene på vei. Det som jeg sier 100 ganger, det tar tid, men pakkene på vei. På vei? Pakkene på vei. Det blir en wish haul til, og den wish haulen, den helt ubrukelig, det kan jeg love dere. Men der har jeg bare bestilt masse dritt. Ja. Jeg har også planer om å lage enda en ny wish haul der jeg tester klær til under 20 kroner igjen. Eventuelt noen kjoler, eventuelt vet ikke. Gjerne kom med noen forslag hvis du har noen forslag på både vanlige videoer som du vil jeg skal lage, og hva det jeg kan teste fra Wish hvis dere vil ha flere av disse videoene. Gjerne legg igjen en tommel opp og subscribe på kanalen min for å få med deg flere videoer i fremtiden, og for å få med deg neste Wish haul. Tusen takk for at du så på videoen. Vi snakkes neste gang. Ha det bra!